Da har vi fått besøk i OKBA av Carmen Bjørg Gomes Svanes. Fortell litt om deg selv. Ja, jeg heter da Carmen og går andre år på St. Paul på realfagslinjen. Hvordan er det å være elev ved St. Paul? Å være elev ved St. Paul Gymnas er veldig kjekt. Man lærer mye, og jeg synes man gjør mye praktisk i fagene også. Så det er på en måte hver dag jeg ikke liker, og man gjør litt forskjellig, og det er veldig gøy. Pluss at man kjenner de fleste som man ser i gangene, og det gjør at det er kjekt å være på skolen, rett og slett. Dere gjør det veldig godt i trivselsundersøkelser. Hvorfor det? Jeg tror rett og slett det er fordi at det er en mindre skole som gjør at man har mer kapasitet til å bli kjent med alle, fordi det ikke er så mange å bli kjent med heller. Man har de forskjellige reisene. Man har en reise for å bli kjent med trinnet sitt, helt i begynnelsen av første klasse, som gjør at man kjenner hverandre. Så rett og slett, ingen er helt alene. Alle sammen kjenner hverandre, eller i hvert fall vet hvem hverandre er. Så da trives man rett og slett. Hvorfor vil du anbefale andre å søke på St. Paul Gymnas? Altså, der har jeg rett og slett flere svar. For det første så er det jo det sosiale miljøet selvfølgelig, som gjør at læringsmiljøet også er godt. Har man det bra på skolen, så gjør man det bedre, og det er lettere å følge med. I tillegg så har man et godt forhold med lærerne, som gjør at hvis du har en dårlig dag for eksempel, og gjør det dårlig på en prøve, så går det fint, fordi at læreren din vet hvor du ligger uansett, for de kjenner deg, og du kjenner de. Det gjør også at er det noe gale, så kan du ta kontakt. Det er ikke like vanskelig, i og med at du kjenner læreren. Ellers vil jeg også anbefale St. Paul, fordi det er en god skole. Det er gode lærere, man lærer mye, man gjør forskjellige ting i fagene, sånn at man lærer på forskjellige måter også. Det er mer plass til hver elev. Dere er ganske ofte på reise, er dere ikke det? Hvor har du vært så langt? Nå så er jeg halvveis inn i andre klasse, og allerede så har jeg vært i Newcastle i England. Jeg har vært i Ettendon, Tyskland. Jeg har vært i Paris, og litt rundt Paris i Frankrike. Jeg har også vært litt rundt omkring i Norge, Voss, ja. Og det er bare halvveis inn i andre klasse, så skal vi jo reise mer. Hva gleder du deg mest til i tredje klasse? Vi skal til Roma, det jeg gleder meg utrolig mye til. Jeg gleder meg også mye til å ta fag i tredje klasse, for da kommer du jo velge litt annerledes igjen. Og så er det avsluttende, så det blir jo enda et nivå opp. Så det gleder jeg meg masse til, rett og slett. Takk skal du ha. Tusen takk.